God formiddag alle sammen, og velkommen til nok et webinar i Kreftforeningens vitensenter. Jeg heter Lise Bollum, og jeg har lyst til å si tusen takk for at alle dere har klikket dere inn på dette programmet, enten dere nå sitter og ser dette her live, eller ser på et opptak i ettertid. I dag, 27. mai, det hudkreftdagen. Dette en dag hvor vi ønsker å sette fokus på forebygging og opplysning rundt hudkreft. Disse kreftformene, og da spesielt melanom, der ligger Norge i verdenstoppen. Over 2000 nordmenn får diagnosen hvert år, og svært mange av disse tilfellene kunne vært unngått. I den forbindelse har vi i samarbeid med Melanomforeningen invitert tre svært dyktige forskere og leger som på en eller annen måte arbeider med melanom. Og disse tre skal nå fortelle oss litt om forskningen sin, og vil også kunne svare på spørsmål fra publikum. Og da vil jeg gjerne minne om at vi har en chat som går ved siden av livestreamen, så der har dere muligheten til å spørre om alt dere måtte lure på. Litt praktisk så kommer dette webinaret til å være todelt, siden vi har hele tre gjester i dag. Første del en del av programserien vår Møt en forsker, som noen av dere kanskje kjent med fra før. Her kommer Marit Veirø for å snakke om risikofaktorer knyttet inn mot melanom. Og etter et lite scenebytte så får vi da Petter Gjersvik, som hudlege og professor ved avdeling for hudsykdommer, og Anna Ingemein, som overlege og fagansvarlig for melanom ved Oslo Universitetssykehus. Etter begge segmentene vil det da som sagt være muligheter for å stille spørsmål. Men nå det på tide å introdusere første gjest for i dag. Marit Veirø biostatistiker ved det medisinske fakultet, og hun forsker på livsstilsfaktorer og kroniske sykdommer. Marit har en lang karriere knyttet til Universitetet i Oslo innen både forskning og innen undervisning. Med hennes bakgrunn fra biostatistikk det nok få som har den samme innsikten i hvilke risikofaktorer vi omgir oss med, og så kanskje hvordan vi bedre kan minske disse risikofaktorene. Og nå sitter jeg her i Kongens gate 6 og ser ut på et utrolig fint vår, om man nesten kunne si sommervær. Og da kan kanskje Marit lære oss litt om hvordan vi skal kunne nyte dette godværet med sunn fornuft. Ta hjertelig imot første gjest, Marit Veirø. Tusen takk. Tusen takk for introduksjonen. Det alltid veldig hyggelig å komme hit til Kreftforeningen. Jeg skulle virkelig ønske at det hadde vært mange mennesker her, og at vi ikke skulle være på en skjerm, for det så mye hyggeligere å kommunisere når vi i samme rom. Men nå vi jo vant til at vi gjør veldig mye på skjerm i disse tider. Jeg professor ved Oslo Senter for biostatistikk og epidemiologi ved avdeling for biostatistikk på Institutt for medisinske basalfag. Det en del av det medisinske fakultet på Universitetet i Oslo. Og jeg skal snakke om risikofaktorer for melanom i hud. Og vi kan få melanom andre steder også, men i dag jo tema hudkreft, så jeg skal snakke om melanom i hud. Og øverst til venstre her så har jeg Munch sitt bilde av solen som henger i universitetets aula. Jeg kommer fra Oslo Senter for biostatistikk og epidemiologi. Vi kaller oss OKPE etter forbokstavene i det engelske navnet. Og vi holder til i denne brune bygningen som heter Domus Medica foran Rikshospitalet på Gaustad her i Oslo. Og her har OKPE 66 forskere fra 15 nasjonaliteter. Og mange av oss, vi jobber på Universitetet i Oslo sånn som jeg, og mange jobber også på Oslo Universitetssykehus. Temaet i dag på hudkreftdagen hudkreft, og vi har tre hovedtyper. Og alle disse tre typene behandles av lege. Basalcellekarsinom, den til venstre, den blir ikke registrert på kreftregisteret, men vi antar at det mer enn 20 000 tilfeller i året i Norge. Plateepitelkarsinom, den i midten, der har kreftregisteret tall på 2300 tilfeller i 2018, og 49 dødsfall, og dødsfallene kommer fra 2017, for det de tallene som står i den siste rapporten fra kreftregisteret. Og i dag da tema melanom, som den mest alvorlige, og der nevnte du innledningsvis at det litt over 2000 tilfeller, 2325 i 2018, og 284 dødsfall.
mange av dere er kanskje vant til at vi snakker om føflekkreft, og så sier vi nå melanom. Og Petter Gjersvik, som dere skal møte nå etterpå, har sammen med sin kollega Ingrid Roscher forklart hvorfor vi nå sier melanom og ikke føflekkreft. Han og Ingrid skrev at føflekkreft er en lite egnet betegnelse fordi melanomer de oppstår oftere utenfor enn i føflekker. Føflekker de har et annet utseende enn melanomer. Det er normalt å ha føflekker, og føflekker er ikke forstadier til hudkreft. Og så sier de to også at føflekker kan jo være så mangt. Så derfor så kommer jeg til å bruke begrepet melanom. Og som jeg nevnte, så er melanom den alvorligste formen for hudkreft, og den oppstår når normale pigmentceller, altså celler med fargestoff i huden vår, som vi kaller melanocytter, når de gjennomgår en forandring som gjør dem til kreftceller. Her er en tabell over de fem vanligste kreftformene i Norge. Prostatakreft hos menn med nesten 5000 tilfeller, kreft i tykk og endetarm, kreft i bryst hos kvinner, kreft i lunge og luftrør og melanom i hud. Så melanom det er den femte vanligste kreftformen i Norge. Disse to figurene her fra kreftregisteret de viser forekomsten av 14 kreftformer i Norge fra 1959 til 2018. Til venstre har vi menn, og til høyre kvinner. Og denne grønne, mørkegrønne kurven, som dere ser her, som jeg har satt en svart pil på, den ser vi øke veldig for menn, og tilsvarende øker denne grønne kurven også veldig for kvinner. Den lysegrønne kurven for menn og kvinner, det er plateepitelkarsinom, som jeg nevnte innledningsvis. Så hudkreft, det er altså den kreftformen som øker mest av all kreft i Norge i dag. Og det er jo alltid interessant å tenke hvordan er det i Norge sammenlignet med resten av verden. Og når man ser på forekomst i Norge i forhold til andre land, så bruker man ofte aldersstandardiserte incidensrater. Det er for at da kan vi sammenligne befolkninger med ulike alderssammensetninger. Og da ser vi at Norge vi er på tredjeplass i verden etter New Zealand og Australia, som jo har mye mer sol enn vi har i Norge. Og vi har høyere forekomst enn for eksempel Spania og Italia i Sydeuropa. Og hvis vi ser på dødelighet, så rykker vi opp på annenplass. Så vi ligger på annenplass etter New Zealand i dødelighet. Og dette har vi jo tenkt mye på hvorfor det er sånn. Og da har vi gjort et arbeid på det, hvor vi finner at det var senere stadium ved diagnose i Norge. Så det er viktig at man får diagnostisert melanom tidlig. Og det ser vi også av denne tabellen her, som er overlevelsestabell, hvor jeg har hentet tall fra kreftregisteret. Og da ser vi at de som blir diagnostisert i et lokalt stadium, de har veldig god prognose. Her er overlevelsen 91% for menn og 95% for kvinner. Men hvis melanom oppdages i mer alvorlige stadier, så er prognosen ikke så god. Dette er tall fra 2014 til 2018. Men vi skal snakke om risikofaktorer for melanom, for det er det jeg har forsket på. Og da vil jeg begynne med pigmentering. Så tar jeg soleksponering, bruk av solarium, og så vil jeg nevne også en del andre faktorer som vi har forsket på. Og når vi ser på pigmentering, da pleier vi å snakke om føflekker, vi snakker om hud og hårfarge, og vi snakker om hudens reaksjon på soleksponering. Og når vi ser på føflekker i våre forskningsdata, så snakker vi både om antall, størrelse og litt på type om de er irregulære eller symmetriske. Men jeg tenker at generelt kan vi si at hvis man har mange føflekker, da er risikoen høyere. Det samme gjelder lys hud og rødt og blondt hår. Og vanskelig for å bli brun, blir lett solbrent, og de som får fregner i sola har også økt risiko. Og så ser dere helt nederst i sliden her, så har jeg skrevet med lysere grå tekst, og der refererer jeg til forskningsartiklene våre om de temaene som jeg kommer til å snakke om. Så jeg har i hvert fall prøvd å legge opp referanser til forskningsartiklene våre der det er relevant. Jeg kommer til å snakke ganske mye om sol. Det er en fin dag ute i dag, så det er en fin dag å snakke om sol på.
Så nå skal vi snakke litt om soleksponering. Vi så disse kurvene for melanom som virkelig bare øker over tid, og det har vært en stor enorm økning i forekomsten i Norge. Hvis vi ser på maleriet til venstre her, han som står og slår, det kunne vært min bestefar i lange bukser og langermet skjorte og hatt. I midten kunne det vært min bestemor, hun hadde sånn skaut. Til høyre på svart-hvitt bildene, da har jeg vært i familiens fotoalbum. Det er en slektning som står og raker gresset på 1930-tallet, og det er mine besteforeldre som sitter i hytteveggen og nyter sola. Dere ser at det ikke kanskje så varmt full sol, sånn som det er nå, for da hadde han tatt av seg ulljakka, men det er helt sikkert at han hadde beholdt både skjorta og vesten, og hvis det hadde blitt for varmt å være der, så hadde de satt seg i skyggen. Vi kan ta noen bilder fra nå. Nå kler vi av oss så mye som mulig når vi slår gresset, vi koser oss på sjøen med minst mulig klær, og vi koser oss på strender i Norge og sydligere strøk, og kler av oss så mye som vi kan. Så det er noe av forklaringen på hvorfor vi har så mye høyere forekomst. Så soleksponering, det er den aller viktigste risikofaktoren, men når vi skal forske på dette, så er sammenhengen kompleks. Og da pleier vi å dele inn soleksponering i ulike kategorier. Den første, det er det jeg har kalt omgivelsessol. Jeg har ikke noe godt norsk ord, så jeg har satt det i anførselstegn. Det heter ambient sun exposure på engelsk. Det er den sola som er rundt oss der vi er. Og her ser vi på mandag UV-kartet for Norge. Det er tatt fra Yr. Og da ser vi at i Sør-Norge så er det sterk sol med en UV-indeks på 6-7. Men det er også områder i Norge som er farvet med grønt som har en UV-indeks på 1-2. Og UV-indeks er et mål på hvor sterk UV-strålingen er. Og hvis UV-indeksen er 3 eller mer, da pleier vi å si at man skal bruke solbeskyttelse. Og samme dag, altså på mandag, så ser vi at i Madrid så var det svært høy indeks, altså svært høy UV-stråling, indeks 8 og 10, og i Honolulu ekstremt høy med 12. Så når vi forsker på risikofaktorer for melanom, så er det viktig å ta hensyn til sola rundt der folk bor. Og så snakker vi forskere ofte om det som heter intermitterende soleksponering. Det er brå og intens eksponering, sånn som vi kanskje kan oppleve i dag hvis vi drar ut og legger oss i timesvis. Så det er soling, og så er det utendørs fritidsaktiviteter og ferie i Norge og i sydlige strøk. Og dette er den formen for eksponering som vi kaller intermitterende. Og den tredje formen jeg vil nevne, det er det som er kronisk og langvarig soleksponering. Den er mer kontinuerlig og ofte yrkesmessig. Så her har jeg tatt bilder av tre forskjellige yrker som kler av seg litt når det er varmt. Så sola, det er den viktigste risikofaktoren for melanom. Og det er estimert at ca. 80% av melanomene kan tilskrive soleksponering. Så det er viktig å være forsiktig med sola, uansett alder. Og solbrenthet, det er en klar indikasjon på at vi er overeksponert. Så risikoen for melanom, den øker også med økende antall solforbrenninger. Og så er nå forskerverden litt opptatt av om det er ulike veier til melanom. Og særlig australierne har gjort mye på dette, og vi har også begynt å se på dette. Den første artikkelen vår kom i fjor. Og hvis jeg skal si det litt grovt, så kan vi si at melanom på hode, nakke og armer gjerne opptrer hos eldre med mer kronisk soleksponering og færre føflekker, sammenlignet med melanom på bryst, rygg og ben, som gjerne opptrer hos yngre, og med yngre så kan jeg mene sånn som meg middelalderende, eller deromkring og litt yngre, og intermitterende soleksponering og flere føflekker. Og så solkrem da. Vi forsker også på solkremeffekten på melanom. Hvis vi bruker solkrem i henhold til anbefalingen, så beskytter det mot solbrenthet og mot solskader. Men studier av solkrembruk og melanom, de viser ikke helt konsistente resultater. Noen viser redusert risiko,
Andre viser økt risiko for de som bruker solkrem sammenlignet med ikke-solkrem. Men vi har funnet at solkrem med høy faktor gir lavere risiko enn solkrem med lav faktor. Hvorfor det er så ulike resultater i de ulike studiene, det kan selvsagt komme an på at det er ulike studiedesign på de ulike studiene, men vi har også noe vi ofte kaller et solkremparadoks. Det er at vi bruker solkrem med for lav faktor, eller at vi bruker solkrem for å overeksponere oss, for å være lenge i sola, eller at vi smør for lite. For hvis vi smør for tynt, så får vi ikke den faktoren som det står på emballasjen. Og kanskje smør man seg bare en gang, og glemmer å gjenta når man har vært ute en god stund, eller når man har svettet eller badet, og så kanskje slurver man og smør ikke hele kroppen. Og det har vi et eksempel på bildet her, hvor det er noen som har brukt sikkert spray, og ikke spraya nok, og ikke smurt godt utover. Kreftforeningen har en solvaneundersøkelse, og jeg har tatt med en slide derfra. Den er også støttet av Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet, og det er Respons som har gjort undersøkelsen for Kreftforeningen. Når du blir solbrent, skjer det da vanligvis før du smurte deg med solkrem, selv om du hadde brukt solkrem, når du ikke hadde brukt solkrem, eller husker ikke. Og da var det 45% som sa at de hadde blitt solbrente selv om de brukte solkrem. Og det er nok på grunn av de punktene jeg hadde på forrige skjermbilde. Så det første rådet man pleier å gi, det gjelder både Kreftforeningen her i Norge, kreftforeninger i hele verden, hudlegeforeninger og andre foreninger som gir råd om sol, det er å begrense tiden i solen og unngå å bli solbrent. Bruk klær og skygge som beskyttelse. Og så skal du bruke solkrem når du ikke er beskyttet på annen måte. Og nå anbefaler vi faktor 30 eller mer, og du skal ha en god håndfull krem til hele kroppen. Og smør på nytt etter 2 timer, eller når du har badet eller svettet. Og det er også lurt hvis du skal være ute og smøre 2 ganger før du går ut, fordi da kanskje er det flekker du hadde glemt i første omgang. Nå har jeg snakket mye om sol, så nå skal jeg gå over til å snakke om kunstig sol, om solarium, som vi også har forsket ganske mye på. Og sol og solarium til sammen, det er det vi kaller UV-eksponering, for begge avgir UV-stråler. Solarier, de avgir UV-stråling på nivå med sydens sol. I samarbeid med det som da het Statens strålevern, så har vi fått være med på at de har målt solariene rundt i Norge, så vi har ganske god formening om hvor sterk den strålingen er. Bruk av solarium som forberedelsen til ferie, det anbefaler vi ikke, for da øker man den totale eksponeringen. Og det er ingen trygg nedre grense for bruk av solarium. Så solarium, de bør man unngå. Man bør ikke bruke dem. Og når vi har forsket på solarier, så har vi funnet at melanomrisikoen den øker med økende antall ganger i solarium. Og når vi sammenligner kvinner som aldri har brukt solarium med de som har startet å bruke solarium før de er 30 år, så ser vi at de som begynte med solarium før 30 år, de har 30% høyere melanomrisiko, og de er 2 år yngre i gjennomsnitt ved melanomdiagnose. Og så hører man av og til at man bør jo bruke solarium for å få vitamin D, men der har en samlet gruppe av helsemyndigheter og norske fagmiljøer gått sammen, og vi sier at solarier er kreftfremkallende og ikke egnet vitamin D-kilder. Hvis man tror man har lavt vitamin D eller har fått påvist lavt, så får man vitamin D gjennom kosten. Fet mat og matvarer som margarin og melk som er tilsatt vitamin D. Og tran er et godt vitamin D-tilskudd, og man kan også få kjøpt andre vitamintilskudd på apoteket. Vi har også forsket på andre faktorer for melanom, så nå skal jeg nevne litt om de faktorene også. Og det gjelder genetiske faktorer, hormonelle faktorer, kost, vekt, fysisk aktivitet, legemidler og yrkeseksponering. Veldig kort om disse da.
Man har større risiko for melanom hvis man har melanom i familien, eller hvis man selv har hatt melanom eller hudkreft tidligere. Når vi har sett på hormoner og melanomrisiko, da har vi studert dette hos kvinner, og de indikatorene vi har brukt for hormoner er alder ved første menstruasjon, det er lengde på menstruasjonssyklus, antall fødsler, alder ved første og siste fødsel, menopausal status, hvor lenge de har ammet og tid fra første menstruasjon til menopause, p-piller og hormonterapi. Og i disse studiene har vi ikke funnet noen overbevisende effekter av disse faktorene når det gjelder melanomrisiko. Vi jobber også med kost, vekt og fysisk aktivitet i forhold til melanomrisiko. Og i stedet for å gå inn på disse og de enkeltstudiene vi har hatt der, så tenkte jeg at vi kan like gjerne gå rett på de generelle rådene for å forebygge kreft når det gjelder disse faktorene. Og det er ha en sunn kroppsvekt, vær fysisk aktiv og selvsagt da husk solbeskyttelse. Spis sunt og variert og begrens inntaket av alkohol. På kreftregistret er det en gruppe som jobber med legemidler og melanomrisiko under ledelse av Trude Eid Robsam, og vi har samarbeid med dem. Og det er noen legemidler som kan gjøre huden ekstra følsom for sollys, og hvis man er i tvil om man tar slike legemidler, så kan man jo gå på apotek og spørre, eller spørre fastlegen. Kort så kan jeg også nevne at kreftregistret har en gruppe ledet av Jo Stenheim og Tom Grimsrud, som ser på yrkeseksponering, og de har to store prosjekter i offshoreindustri, hvor de ser på hydrokarbon og klorinert hydrokarbon, og vi samarbeider også mye med disse på disse to prosjektene, og der ser vi selvsagt også på UV-eksponering i yrkessammenheng. Så det som er veldig viktig, det er at melanom det er en sykdom som kan forebygges. Det er estimert, jeg sa det innledningsvis, at ca. 80% av tilfellene kan tilskrives soleksponering, og ca. 5-10% solarieksponering. Så hvis jeg skal oppsummere det jeg har sagt nå, så vil den enkeltes risiko avhenge av UV-eksponering, pigmentering og genetikk, og samspillet mellom disse. Og på UV-eksponering så tenker vi da både på sol og solarium, og både denne her omsvivelsesolen, intermitterende eksponering, og mer langvarig kumulativ eksponering. På pigmentering så nevnte jeg økt risiko hvis man har mange føflekker, lyst og blondt hår, lys hud, eller hvis man har en hud som ikke blir så lett brun, lettere brent, og hvis man lett får fregner. Og UV-eksponering både tidlig i livet og senere i livet har betydning. Skygge, klær og hodeplagg, det gir best beskyttelse, og riktig solkrembruk skal være en del av det hele. Da skal man smøre tykt og godt nok, og ofte nok. Og vi bør ikke bruke solkrem til å forlenge tiden i solen. Og det er ingen trygg nedre grense for å bruke solarium, så jeg sier rett og slett ikke bruk solarium. Og til slutt så vil jeg bare vise hudkreftgruppa vår på Okpe med Reza, Corina, Jo, Christian, Flavi, Simon og meg. Og vi har mange samarbeidspartnere både i Norge og internasjonalt på forskningen vår. Og i relevant til det jeg har nevnt nå, så kan jeg nevne Torkjell Sandanger og Eiliv Lund ved Universitetet i Tromsø, Trude Eid Robsam på kreftregisteret, Lill Tove Nilsen på Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet, Adele Green i Brisbane og Elisabeth Weidepass i Lyon. Takk. Tusen takk, Marit, for et utrolig fint foredrag. Det er nok mye vi kan ta med oss videre ut i finværet fra det du har sagt nå. I mellomtider så har vi jo fått noen spørsmål. Ja. For eksempel et spørsmål om solkrem. Holder det for eksempel at barna blir smurt hjemme før de går i barnehagen uten at de ansatte smører på nytt i løpet av dagen? Det gjelder samme råd for barn og voksne. Det gjelder at man bør smøre seg før man går ut, så det å smøre seg før man går i barnehagen, det er lurt. Men så bør de nok, eller de må smøres på nytt igjen av de voksne i barnehagen
i løpet av dagen. Eller litt større barn kan kanskje smøre seg selv under oppsyn av voksne. Og så kan jo barn og voksne også øve seg på å smøre solkrem sammen. Og så kan man ha med lette klær og solhatt. Og så er det mange barnehager som legger til rette nå for litt skygge når man skal leke. Og videre her så er det også noen som lurer på, kan du forklare mer om hvorfor vi ikke bør være lenger tid i sola selv om man har smurt seg med solkrem? Ja. Hvis vi er lenge i sola, så kan vi få overeksponert, da blir vi overeksponert. Og det er også viktig å tenke på med solkrem at ofte smører vi kanskje ikke tjukt nok. Når solkrem er prøvd ut i laboratoriet, når man definerer faktor, så smører man 2 mg per centimeter. Hvis vi smører tynnere, så får vi tynnere, en dårligere faktor. Så selv om man har smurt godt og mye, så bør man ikke være for lenge i sola. Sunn fornuft er vel det som gjelder her. Ja, smør heller en gang for mye enn en gang for lite. Og så ser jeg også at det er noen som har litt spørsmål om solarium. Hvis jeg tar solarium cirka en gang i måneden, er det fortsatt skadelig? Jeg sier ikke ta solarium. Solarium er klassifisert som kreftfremkallende, og det er ingen terskelverdi for når UV-eksponering utvikler eller starter kreftutvikling. Så det er ikke noe trygg nedre grense som vi kan anbefale. Da er det også kanskje greit svar på neste spørsmål også. Ja. Er det lurt å bruke solkrem i solarium? Nei, jeg sier ikke bruk solarium. Og så ser jeg også at vi har noen spørsmål om skygge utendørs. Ja. Hvor godt beskyttet er det hvis jeg sitter under en parasoll eller i skyggen av et tre? Ja, det er det mange som har forsket på. Det har ikke jeg forsket på, men generelt så pleier man å si at en parasoll og et tre eller trær, det er god skygge. Og parasoller sier man at tar ca. 50% av UV-strålingen, og trær kan nok ta litt mindre, avhengig av hvor tette de er i krona, eller om det er flere trær som står sammen. Men man får også spredt stråling fra omgivelsene. Så man er ikke helt uten UV-stråling. Kanskje 50% mindre da, og litt mindre under trærne. Så ser jeg også at i løpet av foredraget så kom det også inn noe ifra chat her. Jeg vet ikke om dette her kanskje er helt ditt fagfelt, men hvor mange føflekker regnes som så høyt antall at det øker melanomrisikoen? Ja, dette her er jo Anna og Petter gode på også, men pleier man å si 50 eller 100? Ja. Men det er hvis man har de små. Hvis man har store og asymmetriske føflekker, så er det betydelig færre. Da ser vi økt risiko selv fra 1 til 2 føflekker i dataene våre. Skjønner. Da ser det ut som at med mindre det har kommet noen spørsmål gjennom andre kanaler, så har vi gått gjennom alle spørsmålene. Eller skal vi se her? Her kom det noe akkurat nå. En gjest sier, nå skal jeg bare lese opp direkte her. Ja. Vedrørende solarium og Veirøs egen forskning. Ja. Indoor tanning and melanoma risk long-term evidence from our prospective population-based cohort study viser at inntil 30 solbehandlinger i solarium i året gir mindre hudkreft enn never use-gruppen, opp til 24% mindre. Hvorfor kan hun da si at ingen solbehandlinger i solarium anbefales? Nå er jeg ikke sikker på hvilken artikkel. Altså, all vår forskning er konsistent på at solarier øker risikoen for melanom. Det har vi funnet i alle våre studier. Og vi ser en dose-respons-effekt. Det betyr at når vi ser på de som bruker mer og mer og mer og mer, så ser vi økt risiko. Så våre studier og andre studier i verden, de viser økt risiko med økende solariebruk. Og det var en ekspertgruppe satt ned for noen år siden, som så på dette her med om det er en terskelverdi. Og de kom til en helt klar konklusjon at det er ingen nedre grense. Så kan man si at det er en klar internasjonal konsensus. Det er veldig klar internasjonal konsensus, og det internasjonale kreftforskningsinstituttet i Lyon har klassifisert solarier som kreftfremkallende, både UVA og UVB-strålingen.
Da ser det ut til at vi har gått gjennom alt som publikum måtte lure på. Da vil jeg nok en gang få si tusen takk, Marit, for at du hadde muligheten til å stille opp her i dag. Dette har vært et veldig godt foredrag. Og det jeg kan si videre nå, er at nå kommer vi til å ha en liten pause i forbindelse med et sceneskifte før det er tid for Petter og Anna sin tur. Så bare bli sittende foran skjermen, så er vi snart tilbake. Tusen takk. Thank you.
Ja, da etter en kort pause så vi tilbake. Jeg vil minne meg at dette her webinaret som vi i Kreftforeningen har i samarbeid med Melanomaforeningen i forbindelse med hudkreftdagen. Og nå vi klar for andre del av dette webinaret, og vi har nå med oss våre to neste gjester. Her har vi Petter Jasvik og Anna Meinvinge. Først så skal Petter Jasvik komme en kort presentasjon for oss. Petter hudlege og professor og må kunne regnes som en ekspert på melanomfeltet, og han har en lang karriere innenfor feltet som både lege, forsker og formidler. Ta hjertelig imot Petter Jasvik. Takk for at jeg fikk komme, takk for introduksjonen. Dette jo et veldig viktig tema, for melanom jo, som Marit fortalte oss før pausen, en farlig form for hudkreft, i hvert fall hvis den blir oppdaget og for sent, så sent at den har spredt seg til andre kroppsdeler, og da den dødelig. Hvis den blir oppdaget tidlig og fjernet, så har den veldig gode, det veldig gode utsikter. Så dette en kreftform, så det viktig at folk klar over og få stilt diagnosen tidlig. Og ikke minst det viktig at de kjenner til hvilke tiltak som skal gjøres for å forebygge. Forebygging alfa og omega. Så melanom en farlig form for kreft, mens i motsetning til føflekker, som snille. Føflekker ikke noe forstadium til hudkreft, sånn som enkelte synes å tro. Det normalt å ha føflekker. Og melanom, de aller fleste melanomene, sånn som Marit fortalte, de oppstår faktisk i hud utenfor føflekkene. Mens bare en tredjedel oppstår, ser ut som, i føflekker. Så det viktig å skille mellom melanom og føflekker, og vi foretrekker å bruke betegnelsen melanom og ikke føflekskreft. Nettopp slik jeg sa, 2/3 av alle melanomer oppstår utenfor føflekker. Sol livgivende og helsebringende. Det viktig å få frem. Vi glad i friluft, vi blir i godt humør når solen skinner og været fint. Det sunt å være ute, det sunt å være i fysisk aktivitet, så vi må ikke glemme at sol bra for oss alle. Livet på jorden avhengig av solen. Men det overdreven soling som det farlige. Så for å samle mitt råd om forebygging av melanom, så det å ha gode solvaner når solen skinner. Det det aller viktigste. Og for å gjøre det enda enklere, så kan man komprimere det ned til dette utsagnet. Bli ikke solbrent. Det det aller viktigste. Det mye annet som viktig og som kan gjøres, men for å gjøre budskapet enkelt, så det å bli ikke solbrent. Og det mange måter å unngå å bli solbrent på, og det kanskje å søke skygge. Ikke være mye ute i selve solen, men søke skygge. Bruke hatter og bremmer og caps og luer og klær som dekker til huden, slik at ikke du får for mye sol. Men hvis du i en situasjon hvor du ikke kan gjøre det, så det selvfølgelig solfaktorkremer med helsefaktorkrem du må bruke. Særlig på hudområder som særlig utsatt. Jeg tror det viktig å få frem at vi må glede oss over finværet og unngå å bli solbrent. Og så det mange måter å gjøre det på. Når det gjelder å oppdage melanom tidlig, så det noe som folk må lære seg til å sjekke seg selv. Bli kjent med huden din, bli kjent med føflekkene dine. Gjør det til en regelmessig oppgave og se på deg selv, både direkte og gjennom bruk av speil. Gjerne få hjelp av partner, de som har det, for å se om det har dukket opp en flekk som kan tenkes å være melanom. Bli kjent med huden din. Og det aller viktigste å se om det kommet en flekk, ny flekk, som ser annerledes ut enn alle de andre. For melanom ser i prinsippet ut annerledes ut enn en vanlig føflekk. Mange ganger så kan det være selvfølgelig vanskelig å avgjøre om det en føflekk eller et melanom, men det gjerne en som peker seg ut. Så har det kommet en ny flekk som ser annerledes ut, så det grunn til å søke lege og få den undersøkt. Men det kan også være en tidligere føflekk som har endret seg slik at den ser annerledes ut enn de andre føflekkene. Den har endret seg i farge, form, avgrensning, størrelse. Da skal man mistenke melanom og søke lege. Tusen takk, Petter. Dette var en veldig fin introduksjon om melanom. Så før Anna sin tur til å sette i gang, så skal vi vise en kort film.
Det er naturlig å ha føflekker. Men visste du at det kan være lurt å holde et øye med dem? Du må følge ekstra med hvis en føflekk forandrer seg. For eksempel vokser seg større, skifter til mørk farge, eller blir ujevn i kantene. Vær også på vakt hvis føflekken vokser til den blir en høy klump. Sjekk deg selv regelmessig. Hvis en føflekk forandrer seg, eller ser helt annerledes ut enn de andre føflekkene dine, da skal du gå til lege. For når det gjelder føflekker, skal du vite en ting. Forandring fryder. Ikke. Ja, da vi tilbake for del 2. Da vi klare for Anna Meinvinge. Anna overlege ved OUS og spesialist i onkologi. Hun har lang erfaring og en svært god innsikt innen både behandling av og forskning på melanom. Ta vel imot Anna Meinvinge. Tusen takk. Takk for at jeg fikk invitasjon til å komme hit i dag sammen med Petter og Marit. Som du sa, så jobber jo jeg ved Radiumhospitalet og jobber med malignt melanom. Og der jobber jeg som vanlig overlege hos pasienten i klinikken. Og i tillegg så forsker jeg nå på malignt melanom i avdeling for celleterapi. Og så jeg med i Melanomforeningen som fagmedlem der, og så sitter jeg som nestleder i Norsk melanomgruppe. Så melanom på en måte det jeg jobber med. Så det noe jeg gladelig stiller opp og snakker om. Så det jeg tenkte jeg skulle snakke litt om når ikke melanom har blitt oppdaget i tide, eller det har spredt seg. Noen ganger så fjerner man et melanom og tenker at dette går fint, og så likevel så får man en spredning. Og det disse pasientene som jeg ser på Radiumhospitalet, de som har fått spredning fra melanomet sitt. Og som Petter sa, så malignt melanom det en dødelig sykdom når det har spredt seg. Vi sier stort sett at det et sykdom vi ikke kan kurere noen mennesker for, men vi føler allikevel at vi i dag i 2020 aldri har stått nærmere enn det vi gjør nå også. Malignt melanom sprer seg til forskjellige organer i kroppen. Det kan spre seg til lunge, lymfeknuter, lever, under huden, hjerne, skjelett, stort sett overalt. Og det har vært en diagnose som har vært veldig vanskelig å behandle. Og det største gjennombruddet vi har hatt ikke alt for ny tid, det var i 1975. Da fikk vi noe som het dacarbazin, DTC, som var en cellegift som endelig hadde litt grann effekt på behandlingen av malignt melanom. De pasientene som fikk denne behandlingen, de fikk noen måneder forlenget levetid, men vi snakket om at bare 10-15% hadde effekt av denne behandlingen. Så derfor så har jeg tatt med et bilde av Munch her. For det var litt sånn at man gikk og ventet på døden selv med denne behandlingen. Og dette var gullstandard helt siden 1975, fra 1975 og til vi da endelig fikk et gjennombrudd i 2011. For da skjedde det et paradigmeskifte i behandlingen av malignt melanom og også til dels i kreftbehandling. Da snakket man om på de store verdenskongressene, it's a whole new world. Da kom nemlig to medikamenter som skulle forandre behandlingen komplett, og siden det har vi aldri sett oss tilbake. Det ene var immunterapi i form av sjekkpunkthemmere, og det andre var noe som heter signalhemmere eller targeted therapies. Og det vi hadde drevet med frem til 2011, det var å forsøke med alle mulige former for cellegift. Og så viser det seg at cellegift ikke den beste måten å behandle malignt melanom på. Cellegift en meget god behandling for andre kreftformer, men for malignt melanom har det virket svært dårlig. Og vi har stort sett prøvd alt som i alle disse årene, uten å klare å få noen særlig effekt. Det viser seg at immunterapi derimot har en meget god effekt på behandlingen av disse kreftcellene. Vi har et immunsystem som kapabel til å drepe bakterier og virus og ting som ikke skal være i kroppen. Og de kan faktisk også drepe kreftceller, men de må bare få anledning til å gjøre det.
Og det vi oppdaget at hvis vi bruker noe som heter sjekkpunkthemmere, så lar vi disse T-cellene, som disse immundrepecellene våre, få lov til å komme frem til kreftcellene og binde seg fast til de og drepe de. Og det ser man øverst i dette sorte bildet, hvor man ser den litt lille blå cellen, som går mot den litt større, mer turkise cellen. Den turkise kreftcellen, og den lille blå en T-celle. Og man ser hvordan den griper fatt i kreftcellen og klarer å drepe den. Og i tillegg så har vi da disse signalhemmerne, som vi ser et bilde på under der. Det nemlig slik at for at kreft skal være så dødelig og aggressivt som det så det faktisk det at de vokser veldig vilt og deler seg og sprer seg og formerer seg. Og for å gjøre det så har de en oppskrift inni seg hvordan de skal dele seg og spre seg. Og denne oppskriften det et slags en oppskrift med sjekkpunkter. Og noen av disse sjekkpunktene de går via eller delingspunktene. De har man funnet ut at hvis man klarer å blokkere de i et delingspunkt med en medisin så stopper celledelingen da blir det ikke flere. Og det da BRAF-hemmere og MEK-hemmere vi bruker der, altså to typer medisiner som vi gir i tabletter. Så disse to medikamenttypene, de har gjort at vi nå kan behandle pasienter med malignt melanom på en måte vi bare kunne drømt om for 10 år siden. Vi har pasienter som nå lever uten å ha noen svulster, og som vi tenker at vi står nærmest har kurert. Altså som har aldri stått nærmere. Det har gått litt kort tid, vi har ikke hatt disse medikamentene så lenge. 2011 kom de i verden, men vi brukte de i 2013 i Norge, fikk vi lov til å bruke de. Så vi har hatt de nå i 7 år, og vi har pasienter som har holdt seg kreftfri alle disse 7 årene. Så det kjempespennende å oppleve noe sånt i min tid, tenker jeg. Jeg har vært veldig heldig som har fått vært med på det. Så det, hva tenker vi i fremtiden? Og da har jeg denne det hvite bildet der hvor vi ser noen søyler. Og vi ser at hvis vi starter øverst, så har vi det pasienter som da 100% er på alle. Og så ser man den røde kurven som faller mest der. Da ser man at folk faller litt ifra, og før gikk den kurven nærmest helt mot null. Så fikk vi den første typen som vi fikk i 2011, det var den ipilimumab, som en rød søyle. Og så ser vi at vi nå har fått en type til som hever den enda litt mer, det den grønne. Og så hvis vi kombinerer disse to, så har vi klart å få enda flere som har effekt og som kan leve lenger. Og den gule det vi streber mot. Da tenker vi, hvordan kan vi kombinere disse kanskje to typene medisiner jeg forklarte i sted? Det andre ting vi kan legge til for å prøve å få så mange som mulig som overlever? Det vi tenker at forskning viktig. Jeg forsker på disse T-cellene som vi så, og tenker på, og der forsker vi på å sette på en liten, et lite hengsel som gjør at det lettere for disse T-cellene å finne kreftcellene og ødelegge dem. Så det mange ting man kan gjøre der. Og så det også slik at behandlingen blir nok litt mer persontilpasset etter hvert. At en pasient har ikke nøyaktig samme sykdom og tilnærming som en annen har, og det gjelder generelt for alle kreftformer, at man kan se at de har forskjellige kvaliteter. Det spennende å se hva som kommer i fremtiden, men det en rivende utvikling. Og det gøy, fordi pasientene de har nå levd mange år med en miserabel diagnose og en miserabel utsikt, og endelig ser vi litt lys i tunnelen. Tusen takk, Anna, for et utrolig fint foredrag, og det utrolig spennende å se hvor fort ting kan snu seg i forskning, at det finnes håp, og ikke minst så ser vi at forskning nytter. Og nå som dere to sitter her, så har vi også fått noen spørsmål fra publikum, som kanskje dere kan snakke litt rundt. Her ser vi at det litt forskjellige temaer folk er nysgjerrige på. Og her ser vi for eksempel noen som spør. Mannen min har så veldig mange føflekker og fregner. Hvordan skal vi kunne vite om noen av flekkene farlige? Ja, det et godt spørsmål. Det et spørsmål som mange stiller seg. Jeg nevnte noe av det til å begynne med. Hvis det en flekk som avviker fra de andre, så kan man få fastlegen sin til å se på den. Det gjerne en flekk som avviker. Eller det har kommet en ny flekk som ser annerledes ut enn de andre. Så det det beste svaret jeg kan gi.
Så her gjelder det å være våken og gå til lege hvis man har mistanke om at noe er galt. Ja, det viktigste er å sjekke huden sin selv og få hjelp fra partner til å se på ryggen. Og hvis det er en sånn flekk som man mener avviker fra de andre, så bør man søke fastlegen. Så der er beskjeden ganske klar. Ja, her er det jo flere som lurer litt på dette her med egen hud. Spørsmålet er, bør jeg gå til legen en gang i år og få sjekket huden, bare som for sikkerhets skyld? Det er noen pasienter hvor risikoen for melanom er så høy at vi vil anbefale at de går til en årlig kontroll. Men for folk flest så er det ikke nødvendig å ta en årlig hudsjekk. Skjønner. Og her har vi jo da også litt mer som går på behandling. Hvis prøven viser at det er kreftceller i en føflekk, hvordan skjer behandlingen? Ja, den første behandlingen er å skjære bort flekken på en så god måte og så med så brede marginer at man kan føle seg rimelig sikker på at alt er fjernet. Så det er den viktigste behandlingen ved melanom, det er å skjære bort flekken. Skal vi se. Her er det også da noen som spør. Jeg vil tro at når man har gått opp i årene som meg, over 70 år, så huden blitt så herdet at det ikke er nødvendig med solbeskyttelse lenger. Stemmer det? Nei, det tror jeg, det må vi si ikke stemmer. Altså, alle i enhver alder er utsatt for å få solforbrenning. Altså, da er det jo det med sunn fornuft og slik som Marit snakket om litt tidligere, at smøring og beskyttelse. Ja, jeg vil heller legge vekt på sunne solvaner og unngå solforbrenning, og det kan gjøres på mange måter. Klær, søk skygge og bruk solfaktorkrem når du må bruke det. Og da hadde vi jo nå en person som var litt oppe i årene som hadde et spørsmål, men her er det jo da et spørsmål i motsatt retning. Kan barn få føflekkreft? Barn kan få melanom, men det er veldig sjeldent. Skal vi se. Da er spørsmålet, har det... Ja, nå skal vi se her. Her er det i chatten Lill Tove som spør. Fikk tips fra en hudlege en gang at det kunne være lurt å ta bilder av huden sin med jevne mellomrom for å slippe å plage legen. Hva sier du om det, Petter? Jeg synes det høres ut som en god idé. Men det er jo vanskelig å observere en flekk over tid og liksom huske hvordan den så ut for noen måneder siden, så jeg synes det var en god idé. Ja, da er vi også på det igjen at det å ha et våkent øye og kjenne egen kropp er viktig. Og skal vi se, her er det jo da Karianne fra Melanomforeningen som spør, hvor ofte bør man sjekke for hudforandringer? Ja, så ofte som det er naturlig. I ny og ned, vil jeg si. Noen, som jeg sa, noen pasienter har en veldig høy risiko for å få melanom, og de må sjekke seg oftere enn de som ikke har så høy risiko. Men vi har ikke noen fast regel hvor ofte du må gjøre det. Så da ser det jo ut til, da vet jeg ikke om vi har fått noen spørsmål gjennom andre kanaler heller. Men jeg er jo også litt nysgjerrig, Anna, siden det er så utrolig mye som har skjedd i løpet av bare det siste 10 året innenfor behandling av melanom. Hva er det du opplever utifra konferanser og nypubliserte artikler? Hvor er det vi er på vei igjen nå? Hvor tror du at vi er om 10 år innen melanombehandling? Ja. Det er et godt spørsmål. Jeg tenker at dette med immunterapi, som vi, altså disse sjekkpunkthemmerne som da lar våre egne T-celler eller immunceller angripe kreftcellene, de kommer nok til å være en basis for svært mye av behandlingen. Fordi vi har oppdaget at vårt eget immunsystem er så utrolig mer potent enn vi kunne ane, at man selv sitter på nøkkelen til å kunne drepe kreftceller, det er jo fantastisk. Så det gjelder å la de få slippe til. Og der går mye av forskningen også på. Man ser at kreftsvulster, de har et eget miljø av celler rundt, som kan nesten være en slags ugjennomtrengelig mur, sånn at det er mange ting man må
justere og hjelpe til med, sånn at disse immuncellene faktisk slipper til også. Så der er det mye man kan gjøre. Så finnes det forskjellige typer sjekkpunkthemmere, og så tenker man på kombinasjoner, og så tenker man også på disse, disse medikamentene som da er signalhemmere, som hemmer delingen av cellene. Så lurer man litt på, hvis man gir den ene først, og så for eksempel den andre medisinen, og så den første igjen, altså dette med sekvensering, hvordan er det man skal gi det, der har man også veldig, veldig mye å hente. Og det som er litt spennende er jo blant annet at når man så disse to forskjellige typene immunterapi som man har kombinert, så så man at over 50% har effekt av det. Og det er jo fantastisk når man tenker på at 10-15% for 10 år siden hadde noen måneder forlenget overlevelse. Så har vi jo, altså vi har jo nådd så langt, men jeg tenker det viktigste er å strekke seg mot 100%, ikke sant? Vi må på en måte ikke være fornøyd med at dette er nok, og det foregår masse forskning. Så finnes det mye spennende som man kan bruke injeksjoner, hvor man setter inn onkolytiske virus som kan hjelpe til. Altså det er mye, mye som skjer der. Men jeg tenker at for melanom, fordi at den er så lett gjenkjennelig for disse immuncellene, så er dette med immunterapi kommer nok til å bli en slags grunnpilar eller grunnmur i behandlingen, og så er det noe med å legge til og justere i henhold til den. Det blir veldig spennende å følge med på hva som skjer fremover, og det er utrolig fascinerende å se hvordan virkelighetsbildet nesten kan snus over natten, litt tabloid sagt, innenfor kreftforskning og kreftbehandling. Og jeg ser også, nå har vi fått et spørsmål ifra Gunda. Må vi som har fått melanom bruke solkrem hele tiden, uansett om man er i solen eller ikke? Det er som Petter sier, at det å, man skal unngå å bli solbrent. Og så pleier jeg å si til pasientene mine at når de har, altså alle mine pasienter har jo hatt et malignt melanom, og alle mine pasienter har fått spredning av dette melanomet, så det er fellesbetegnelsen for de jeg ser da. Og så er det jo litt slik at man arver jo, Marit snakket litt om at man har gener og genetikk og kan arve dette, og det er slik at det er ikke så veldig mange gener man arver for å få føflekk eller malignt melanom da, sånn som man for eksempel gjør med brystkreft. Der er det jo ganske mange som kjenner til at man har noen gener som gjør at man lettere kan få brystkreft. Men man arver derimot hudtype, ikke sant? Har man en far med rødt hår og veldig hvit hud, så er det lettere for at man har litt samme hudtypen selv og er mer solfølsom. Så det er noe som ligger i det, og så arver man kanskje også litt solvaner, gode og dårlige. Så der er nok den største arvelige komponenten, tenker jeg. Og har man først hatt et melanom i huden, så har kombinasjonen av solvaner, soleksponering tidligere i livet og hudtype, alt har på en måte, alt har klaffet så uheldig at man da har fått denne kreften i huden. Og det betyr at man har nok kanskje noen faktorer som gjør at det lettere kan komme igjen. Vi vet at de som først har fått et malignt melanom en gang i hud, har litt økt sjanse for å få det en gang til, og derfor så anbefaler jeg at alle pasientene mine fortsetter å beskytte seg mot å bli solbrent og mot solen. Nok en gang, gode vaner og minske risikofaktorer gjelder alle. Ja. Skal vi se, nå har det faktisk kommet inn noen spørsmål her, for jeg bare, nå hopper chatten nesten litt ifra meg. Skal vi se her, her er det Anne Ma som spør, kan immunterapi brukes ved malignt melanom i øyet? Det er et veldig godt spørsmål. De melanomtypene som da ikke er i hud, det behøver å ha sagt det, altså det kan være i øyet eller det kan være i slimhinner. Og i øyet så er det en litt spesiell form som finnes der, den er ganske annerledes enn den som er i hud og slimhinner. Og immunterapien har dessverre ikke vist seg å være veldig effektiv mot denne typen. Slik at der forskes det fortsatt intensivt, og vi håper at vi finner noe. Foreløpig så er det slik at de som får spredning fra denne øyemelanotypen, de tilbys immunterapi i stor grad, og da gjerne den kombinasjonen, men de har dessverre dårligere effekt av den. Så der, det er liksom den litt mer triste siden av malignt melanombehandlingen, at der har vi ikke kommet så langt som vi har gjort av denne hudtypen. Ja, det blir vel som du også sa, at vi fremdeles har en vei å gå, selv om Absolutt. Ting har blitt bedre. Ja. Skal vi se, da har vi også Mari.
Det jo mye fokus på kliniske studier I dag. Hva kan man gjøre som melanompasient hvis man lurer på om det finnes en klinisk studie der ute som kan passe? Da, for det første så anbefaler jeg pasientene å være litt med. Altså melanomforeningen synes jeg gjør et veldig, veldig godt arbeid og veldig flinke til å opplyse pasientene. Så det kan være lurt. De også ganske flinke til å opplyse om nye forskningsresultater og med på disse konferansene og prøver å bringe det forståelig ut til medlemmene. Så det synes jeg de har vært veldig flinke med. Ellers så det slik at man har alltid lov til å spørre sin behandlende lege, det noen studier, enten ved dette sykehuset eller andre sykehus I Norge, der jeg kan få være med. Og vi får henvist pasienter fra mange steder I landet, hvis vi har en studie som bare vi har på Radiumhospitalet. Da det noe som skal være tilgjengelig for alle fra Tromsø og Bergen og Stavanger også, ikke bare de I Oslo-området. Så man kan be legen sende en forespørsel til et større sykehus, hvis man et litt lite sykehus og ikke har noen studier, og spørre om det noen studier man kan være med på. Da var det et ganske klart svar på det spørsmålet. Da ser jeg at Inger lurer på, vil en melanomhud reagere på for eksempel selvbrunningskrem? Da jeg på, jeg vet ikke om Marit kanskje har noe, men jeg vet ikke så mye om det, men jeg tenker at jeg tror at en selvbrunningskrem absolutt veien å gå hvis man har hatt melanom I hud og gjerne vil være brun, men ikke solbrent. Så det synes jeg høres ut som en veldig god idé, og jeg har ikke lest noe data noe sted som sier at det skulle være noen fare forbundet med selvbrunningskremene og det at man har hatt eller har melanom. Da var det også et klart svar. Så ser jeg her at Sara spør, jeg har hatt spredning av malignt melanom I huden. Hvor stor sannsynlighet det da for at jeg får tilbake? Vet dere noe om det? Ja, det vet vi noe om, men så det også slik at ingen av oss er et gjennomsnittsmenneske. Vi alle litt forskjellige, så det spørs litt hvor man har hatt spredningen, hvor lenge det siden, og så videre. Generelt så pleier vi å si at 80% får gjerne tilbakefall av sin spredning de første 3 årene. Og så det litt hyppere det første året, litt mindre hyppere år nummer 2, og så enda litt mindre år nummer 3. Slik at har man først kommet seg over 3 år, og det har vi spesielt også sett fra disse studiene med immunterapi, men de jo ikke så langvarige, altså vi har jo ikke hatt de så lenge, men vi kan, det ser ut som klarer man å komme seg over denne 3-årskneiken, så har man allerede nådd en ganske viktig milepæl der. Da blir det også spennende å følge opp alle disse som har fått de nye behandlingsformene som har dukket opp de siste 10 årene, hvordan det vil gå med dem over 10 år og 15 år og... Det kjempespennende, og vi har jo nå starter, altså denne helgen starter da verdens største kreftkonferanse I USA, og den jo da en vi pleier å reise til, men nå sitter vi hjemme og følger med på skjermen, og da kommer det nye resultater, så det kommer ganske mye spennende nå til helgen, som vi alle ja, ganske spent på å få med oss, og gleder oss og håper at det kommer noe. Også for øyemelanomene, det noen resultater som kommer der, så jeg håper at vi får noe fint å bringe videre. Absolutt. Og så ser jeg her nå at Karianne fra Melanomforeningen inne med en kommentar her. Det fantastisk å få lov å leve 5 år etter at jeg fikk beskjed om at jeg hadde måneder igjen. Men immunterapi virker ikke for alle. Hva med de som ikke har effekt av immunterapi eller BRAF-MEK? Absolutt. Det jo der ligger utfordringen. Og det helt riktig som Karianne sier at alle har dessverre ikke effekt av det, selv om rundt halvparten har det. Så det er der vi må finne noe nytt, og det derfor jeg blant annet forsker på det jeg gjør, for det hvis vi klarer å få en behandling hvor vi kan ta pasientenes egne immunceller, altså T-celler ut, og så kan vi gi dem en reseptor, altså jeg pleier å kalle det en slags stikkontakt som vi setter på disse, slik at de kan binde seg med denne stikkontakten til kreftcellene, så det en behandling for eksempel vi tenker oss at disse som ikke har effekt av immunterapi kan få, og det forskes ikke bare hos oss på avdeling for celleterapi, men det forskes mange steder I verden på dette, men vi enda ikke der at vi kan tilby dette til pasientene. Vi enda ikke kommet så langt som de andre behandlingsformene har, men forhåpentligvis så gjør vi det om noen år. Vi får håpe at det mye spennende forskning I vente som kan komme pasientene til gode. Slik det ser ut nå da, så tror jeg ikke vi har flere spørsmål til Petter og Anna.
Skal vi se, vi begynner jo også å nærme oss tiden. Så hvis det ikke kommer noe da nå, så begynner det å nærme seg tid for å runde av. Skal vi se her. Nei, nå ser det ut som at vi gjennom alt her. Så da vil jeg nok en gang få si tusen takk til både Petter og til Anna og til Marit som var her først. Og da vi omsider ved veis ende. Jeg vil også få muligheten til å takke alle dere som har sittet og fulgt med på dette her og som har stilt spørsmål. Det slik som gjør at vi får gode webinarer. Og nå nærmer jo sommeren seg med stormskritt. Men vi i Kreftforeningen, vi tar ikke pause på webinarfronten helt ennå. Vi har fremdeles hele 15 forskjellige webinarer igjen før vi tar sommerferie. Kan blant annet nevne at vi har en serie som skal ledes av Kaveh Rashidi. Og vi har også mye mer. Og hvis dere nysgjerrige på dette her, så det jo da å følge med på Facebook og våre hjemmesider som gjelder for å holde dere oppdatert. Og da kan jeg til slutt bare ta med litt av det som Marit og Petter og Anna har sagt. At ha gode solvaner, bruk solkrem, vær fornuftige. Men allikevel nyt den sommersola og det fine sommerværet som vi tross alt ikke får så alt for mye av her nordpå. Så kos dere, men bruk huet og ha en fortsatt fin dag.